again. Good luck. Två gånger och en gång har varit disconnect. Så jag är väldigt bra. Looking very good for the weekend. Ja, så jävligt bra sig. Då blir det verkstad. Ja, men vi har också många alternativ. Då. Vi har så vitt begynt att få kort. Liksom. Men med tanke på hur mycket kort det har varit oss, så borde vi nästan bara stå på grinding for freeze. Det var det jag så när jag såg på det där Stian spelade det så work ut oss. Pokémon plus TCG. Kan du ta bilden? Kan du ta bilden och posta det till mig? Jag har gjort det. Det ser ut som en disk igen, då blir det free victory. Den tar den svakeste, og så kicker den ikke inn før runden etter at du har lagt den. Det er svakheten etter det kortet der. Men liksom, hvis du først har en lock da, du kan begynne å ta kvelertak med den. Og så må han legge ut skit hele tiden til å dekke på det bra, hvis han skal få noe ut. Veldig kontrollig da. Du tenker, hvis du først har, og hvis du først, ja, ja. Når det kommer litt mer opp, så begynner folk å få sånne her rares og sånt som er classy nok til å deale med 2-2-tore. Da trenger du at de har 2-3 eller har et eller annet triks videre i hjermet. Han grisen, han er aldri dårlig, altså. 2-3 for en mann. Yes, sir. Thanks. Må bare få brukt den opp før Confuse er kjipt også.
waiting for opponent, 0 seconds remaining. Men jeg kan se på det. Hent en isos. Hold. Du en ekron, og du har allerede tapt med denne kulen. Den 3-4-3, ikke sant? Ja, ja. Så famished gola, altså kul. Jeg har... Jeg tror jeg har to av den, og så har jeg to av det der 0-2-tårnene som også har samme egenskap, bare en mindre, for jeg har alt kommet, alt det en lave da, en bo, bytt ut alt. Ja, skal det, 0-2. Ja, han er så litt Archer Tower, jeg er litt kjent på spillet, altså. Den er slem hvis du har blanka våre hans da, har da blitt kjørt, liksom, se der. Ok, du tar fire skap. Jo, han har hatt sikkert på mega tilt. Kødde, jeg tror ikke det. Ja. The void is not empty. It has never been empty. Det er ikke helt på greit. Ok, da får han spille mitt litt til, da. Se hva du har på høyre siden. Se om du har et eller annet som bare kan sleie dyrene på høyre siden. Nei, det går ikke. Det kan de ikke. Nei, løven er kul. Men du har ikke noe dyr med lov, så det har ikke noe å si. Drit i det. Bare spill ut. Død 2 for 10. Nå må du gjøre ting. Får vi få ut komfort, ja. Bruker egenskapen din. Den er jeg så cool. Eller spill ut med. Kan han skyte på spillere? Han er heller cool, da. Når jeg har fått 20... Når jeg har spilt i 25, jeg må skrive det på mange år. Så jeg tipper jeg har 4. Når jeg har spilt ferdig de 25 wins, så skal jeg begynne å spille tulledekker igjen. Da skal jeg prøve de der, så da skal vi utforske litt. For jeg har sett at liksom, metaen er veldig i fluksen, og den er ikke sant. Jeg har aldri brukt en sånn ability. Hvordan er det det funker? Den har sømningssiktet, ikke sant? Du kan ikke bruke det første runde. Runden du har spilt. Den er veldig kul, fordi du kan liksom gjøre bordet ditt enda bredere. Du må liksom forsikre deg sånn at hvis han blokker ut, så bare står en ny to en eller annen uten sømningssiktene slik. Det hjelper jo ikke. Få se at du skyter først. Ja, den er den slemme greia. Bruk den katapult, jeg er ikke på å se på ballistaen din, please. Fire, ok, let's go. Den er cool, da, Sigurd. Det er så fett at du ble med her, da, Sigurd. Dette er lurt.